Tidligere stortingsrepresentant og statsminister Kåre Willoch gikk bort 6. desember i fjor, 93 år gammel. Få har som Kåre Willoch preget norsk samfunnsdebatt fra tidlig på 1960-tallet og helt opp til vår tid. Han ble tidlig norsk politikks viktigste konservative stemme. Selv om hans analyser var sylskarpe, var formen alltid elskverdig. Sterk i innhold, mild i form, var en leveregel Willoch alltid selv fulgte. Willoch var av utdannelse sosialøkonom, alltid opptatt av sammenhengen i politikken og av økonomiens bærekraft. Sin folkevalgte karriere innledet han i Oslo bystyre fra 1951 til 1959. På Stortinget møtte han første gang som vararepresentant allerede i 1955, som den yngste i vår nasjonalforsamling siden riksforsamlingen på Eidsvoll. Valgt representant til Stortinget var han fra 1957 til 1989. Høyres generalsekretær fra 1963 til 1965, handelsminister i Lyng-regjeringen i 1963 og i Borten-regjeringen fra 1965 til 1970. Han var Høyres formann 1970 til 1974, parlamentarisk leder fra 1970 til 1981 og statsminister fra 1981 til 1986. I ettertid vil han av mange bli husket som statsministeren som forandret Norge. Han ledet i 1981 sammen med Erling Norvik Høyre til det beste resultatet i moderne tid, og kunne samme år danne den første rene Høyre-regjering på mer enn 50 år. To år senere ble Willoch-regjeringen utvidet til en borgerlig flertallsregjering av Høyre, Kristelig Folkeparti og Senterpartiet. Under Willochs ledelse ble det gjennomført vidtrekkende reformer som fjernet eller myket opp tidligere tiders reguleringer, blant annet inn i boligpolitikken, mediepolitikken og når det gjaldt butikkenes åpningstider. Reformene var kontroversielle i sin samtid, men er blitt stående. Willochs liberalkonservative ståsted var grunnfestet. Samfunnsengasjement, både bredt og dypt, og varte livet ut. Han var inntil det siste intellektuelt nysgjerrig og benyttet gjerne anledningen til å gi gode råd og innspill. Barnefamilienes kår var et tema han brant for, og som han stadig kom tilbake til. Klimautfordringene så han kanskje tidligere enn de fleste. Mange vil huske hans føre-var-analogi mellom klimapolitikk og brannforsikring. Du venter ikke at huset skal brenne, men kjøper selvsagt brannforsikring fordi konsekvensen av en brann er så store. Og han unnlot heller ikke å markere klare standpunkter i kontroversielle spørsmål, som i Israel-Palestina-konflikten. Med årene ble Willoch stadig mer anerkjent som en elder statesman, respektert og verdsatt på tvers av alle partigrenser og på tvers av generasjonene. Han nøt stor anseelse også internasjonalt. I 1983 var han blant stifterne av International Democratic Union, den globale sammenslutningen av konservative og kristelig-demokratiske partier, som han ledet fra 1987 til 1989. Etter at han gikk ut av rikspolitikken, var han fylkesmann i Oslo og Akershus fra 1989 til 1998. Han ledet Forsvarskommisjonen av 1990, var styreleder for NRK, ledet Sårbarhetsutvalget, og samtidig som han var direktør for Fridtjof Nansens institutt. Hans utmerkelser var mange. Han var blant annet kommandør med stjerne av St. Olavs orden, innehaver av Fritt Ord-prisen, Willy Brandt-prisen og æresprisen Bypatrioten fra Oslo bys vel, for å nevne noen. Willoch tilhørte norsk politikks elitedivisjon gjennom mer enn en mannsalder. Men han var først og sist en familiens mann, som la stor vekt på å komme hjem til sin daglige middag med Anne-Marie og sine tre barn, og han gledet seg stadig mer over kontakten med sine barnebarn. Vi lyser fred over Kåre Willochs minne.